this, and I'll keep it. Halligens, hjertelig velkommen til et nytt video. I dag spiller vi Fritzy City, Tevran, SK3 eller noe sånt. Vi spiller SK Solo. Jeg har ikke spilt det på kanalen før, tror jeg, så det blir spennende å se. Jeg har ganske bra ute her, så jeg tenker jeg kanskje vi vinner en game her. Jeg har ikke peiling, vi får se. Jeg har flyttet frem og kommer over ruta fortest mulig. Det er blitt noen andre går dit, ser ut som, og han er sjokket. Han er ikke så veldig dårlig ut, så jeg må egentlig bare prøve å få et svært her. Og det gjorde jeg, som er supert. Og vi hadde bukser da. Ta vekk de da. Ok, så nice, men i hvert fall vi må prøve å ta han her. Han er så litt god ut, så vi må bare... Tok vi han 5 points bare. Så blir vi backstabba, det er hyggelig. Tok vi han nå, 36 for han. Han var en fløy på han der. Ok, så vi spiller i hvert fall Eske i dag. Spiller på Eske Solo. Hvis dette her, dette er vanlig Eske, som sagt, på at det ikke er teaming, så det kan bli kanskje litt morsomt å se på. Det er eneste med at vi har ikke Scramble Commandoen, så er navnet, jeg vet ikke om navnet er random, altså ikke, jeg har ikke peiling, men ja. I hvert fall så tenker jeg at det kan gå til at jeg kommer til å recorde en del av det her, fordi det kommer til å legges ut en Eske-serien, for det er samme, det er akkurat som Eske, og at det er liksom, at jeg er alene da, det er ikke noen som er med meg, og det kan bli spennende å se på, tenker jeg, og sjekke, for da kan det bli mer fair, og banning er enabled, så hvis jeg får filmet noen folk da, så blir det i hvert fall bannet, så det er litt nice, så ja. Ok, så her er det stuff til meg, det er kult, vi må prøve å komme oss litt sånn, ta ruta vår fort mulig, og prøve å få litt sånn stuff da, det er målet. Sånn, dropper den, opp med den. Ok, så nå begynner ruta for fullt her. Nå ble det 10 tror. Tire 2s efter we. Nice, nice, nice. Ok, dårlig tier 2. Ganske veldig dårlig tier 2 egentlig. Ganske bra tier 2. Fikk vi pretty good stuff. Sånn. Nå er vi stacked. Veldig stacked egentlig. Jeg bare tar med alt jeg ser nå. Jeg tenker jeg heller ordner inventory når vi er ferdig med ruta. Eller vi er i hvert fall ganske nærme ferdig da. Ok, så jeg håper game her er ganske kjapt. Jeg har lyst til å få ut masse videoer flere. Og da må jeg egentlig prøve å få litt kjappe games. Og egentlig bare, ja. Det er det, ja. Jeg får egentlig bare prøve å få litt kjappe games og egentlig få gjort alt mulig kjapt her. Ja. I hvert fall så er det nå, som dere ser den her, så er det en onsdag, tror jeg. Hvis jeg har gjort alt riktig som jeg bør gjøre nå, så er det i hvert fall daily uploads, eller annen dag. Nå sliter internettet mitt tilvis. Oi. Åja vel. Ok, det er greit det. Ja vel. Veldig rart. Global ping. Ja vel, rart. Ok, så det, ok, nå funker det. Ja vel, sånn kan det gå. Ja, ja. Sånn er livet blant nettverket er ikke, eller et internett er ikke alltid på min side, og det må jeg nesten leve med. Når man bor med en familie, og så, ja. Da bruker mange nettet samtidig, og det blir ikke alltid like bra nett for meg, men det får jeg nesten leve med. Sånn er livet, egentlig. Det er ikke noe å klage på. Dette må ut, og blir man sinne, så blir man sinne, men det går som regel over, så... Nå sitter jeg bare og babler om et eller annet rart, jeg vet ikke hva jeg babler om i gang, så det er jo flott. Ok, så vi har 2 iron, det må vi tenke litt på. Vi har 2 iron, og vi har 1 dia, vi har stick, så vi kan lage iron sword. Vi har halvveis et level, så det må vi tenke litt på, prøve å få enchanta, kanskje. Jeg får ta de siste 3 titroene, og så vi får prøve å få litt stuff. Det har vært litt nice, i hvert fall. Ok, så det er potensialt å vinne her, siden vi vet at vi møter ikke på noen teams, så blir de bannet. Og det er cool. Fikk vi et eble. Da kan vi lage golden apple hvis vi får 7 mer gull. Det tror jeg ikke vi får, men vi får se. Ok, sånn. Ops. Men i hvert fall, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal gjøre det nå, om jeg skal ha... For jeg vet ikke hvor mye tid jeg kommer til å få etter hvert. Så jeg får se egentlig om jeg laster opp daily, om jeg laster opp annen hver dag. Uansett så kommer det i hvert fall videre da, veldig ofte, og det er det som er hovedsaken da, at det skal komme videoer. Ofte som mulig, men jeg vet ikke helt om det blir på norsk, nei... Hva er det jeg sier? Jeg vet ikke helt om det blir på annen hver dag, eller om det blir hver dag. Jeg må sjekke egentlig, jeg må se det an. Så noen ganger kommer kanskje videre annen hver dag, noen ganger kommer det kanskje videre hver dag, så... Ja, jeg får nesten bare se egentlig og sjekke. Det er bare å følge med og gå inn på kanalen hver dag hvis du har lyst til det, så... Skal jeg i hvert fall prøve ikke å la det gå meg i hvert fall mer enn 2 dager mellom hver video, da, så... Ok, jeg fikk ikke noe bra her, bare sopp og mat og heller skit i. Fikk vi for mer mat? Ja, veldig mye mat følger jeg nå. Det er ikke noe problem, så det er ganske nice. Få en dia da. Fikk en jern til. Jeg har lyst på dia.
Vi har bare 1-2 igjen, og Spendia, oi. Nei, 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 nei. Sånn, nice. Han ble ganske wrecked, han, mest å si det sånn. Jeg føler jeg har lyst til å si det, egentlig. Han ble pisset på, det ble han. Ok, sånn, prøv å få med den ancient-bretten, og lage den for lykkelig så andre skal få den. Sånn. Og så fikk vi en bedre hjelm, sånn. Det var smart, og nå legger jeg litt igjen, så er det litt en kjelle her. Det er supert. Ok, for jeg har fått språket på tysk, da, så er det litt sånn spennende, egentlig. Ok, så der er det deathmatch. Ok, vi må egentlig bare, egentlig kan vi ikke gjøre noe annet enn, jeg vet ikke hva vi kan gjøre. Egentlig bare løpe litt rundt. Ok, så vi har 30 fps, det er ikke bra. Men det går. Ok, sånn. Ok, så vi må prøve å vinne gamen i hvert fall. Jeg har litt sånn dårlig internett nå, så jeg er litt redd for at jeg skal dette ut. Det var veldig kjedelig å dette ut nå, fordi ja, vi har kommet såpass langt i gamet, og dette ut sånn rett før, fordi kornet video, det er alltid veldig kjedelig, så vi får håpe det går bra. Vi får håpe vi overlever, hoppsi. Vi håper vi overlever, ja. Ok, nå legger vi. Det er kjedelig, men sånn er det. De må gå på Netflix, og det er litt kjedelig at mamma og pappa sitter og ser på Netflix, eller kjedelig. Så det er bad, men sånn er det. Ok, så vi må prøve å gjøre det beste med lute gamet, og ikke tenke på at vi legger. Fordi, ja vel. Det er sånn det foregår der. Ok. Ja, det her var positivt. Sånn. Åh, det er en til, ja. Jeg trodde ikke det var flere. Ja, det er spennende. Det er veldig moro da, Eske Solo, at man kan få at det er samme status som Eske, så er det så moro. Tuller du så var en hacker igjen? Så dere den? Da er du... da er du så morsom, da. Åh, se på idioten. Se på stygge ungen som hacker. Han skal bli bannet. Hits like buddy, Bobby. Nå er du bemerket. Så tragisk. Det er så ille at uff, av meg. Ja, i hvert fall, vi fikk en video, så det er egentlig målet mitt. Vi kom til deathmatch, vi kom på en tredjeplass, men jeg vet ikke helt hvordan jeg skal si det der, siden det ble så for dumt. Når jeg møtte på Hacker i 2 Eskeplan også, og det er alt for kjedelig, så Hivefix, dere kan bare reporte til folk av folkens. Jeg tror ikke jeg kommer til å gjøre det selv, men gjerne report. Ha en fyren fra forrige video, og ha en fyren fra videoen her, hvis dere tror at de er hacket, så er det bare å reporte dem, så ja, i hvert fall, tusen takk for toppen din her. Gjerne legge en like, lage 40 likes, så blir jeg veldig glad og motivert, og abonner på meg sikkert fra før, del kanalen videre med venner, og delta giveawayen min, den blir trekt på 700 abonnenter, og ja, vi nærmer oss 700, og da nærmer oss 800, nærmer oss 900, så nærmer oss 1000, så vi er 330 fra 1000, og det er det ultimate målet mitt, så klarer vi det en eller annen gang, så blir jeg veldig, veldig glad og stolt, så ja, nok om det. Sjekk ut alt av linker i beskrivelsen, Adam Snapchat, MLTMC der, så ja, da ses folkens i neste video. Tusen takk til å se på.